Hei, Espen. Nå skal jeg prøve å gå gjennom grafen som jeg har lagd. Her ser du Session View. Så går på den menyen her og åpner Projector View. Så får du en tab til, og det er den som du kan da vise på prosjektor, der hvor de aktivitetene som skal vises på storskjerm hver. Det som er veldig viktig, det er at etter at nå kan vi først gå på første aktivitet her. Det er bare en sånn venteaktivitet. Her har vi fire elever. Jeg har bare slengt inn litt tekst. Men det som er veldig viktig er at i det øyeblikk jeg går på neste aktivitet, som du ser er koblet til en sånn social operator, så er det ingen fler som kan joine den sesjonen her, på grunn av hvordan Frog fungerer. Så det er litt viktig å vite, at man passer på at folk har logget inn før man går til neste. Og hvis de logger ut og logger tilbake, så er det null problem, men de må ha vært registrert i grafen for at de da skal kunne være i en gruppe. Så hvis vi nå går til neste, så skaper han de gruppene, og så viser han da til medlemmene hvilke grupper de er i. Nå har vi 8 grupper, og jeg har 8 elever her, så alle er alene, men selvfølgelig vanligvis vil det stå en liste med navnene til de andre elevene, sånn at de kan få litt tid til å flytte på seg hvis de skal sitte sammen. Nå går vi videre til neste aktivitet. Det vi ser her er at vi har 2 aktiviteter, en som heter Hva er kunnskap? Og en som heter Hva er vitenskap? Og 4 grupper får da det ene spørsmålet, 4 grupper får den andre. Her er det samskriving. Det er sånn forskjellige farger, avhengig av hvem som skriver, men nå er det jo bare en per gruppe da, som sagt. Mens de skriver, så har du dashboard her, og da kan du se de som skriver mens de skriver. Her har du den første oppgaven, hva er vitenskap, og her har du den andre, som er hva er kunnskap. Det er dessverre masse blanke felt, det er litt med hvordan vi gjør det, men men du ser de to som blir redigert. Når du er klar til å gå videre, så går du til neste aktivitet. Og da ser elevene ingenting. Men på det feltet her, som er ditt, som du viser på storskjerm, så ser du da først de 2 dokumentene fra Hva er kunnskap? Altså 4. Du kan klikke på dem, så ser du på stort. Så kan du gå frem og tilbake, men da kommer også disse blanke opp, så du kan hende at du må trykke flere ganger på frem og tilbake, dessverre. Det er ting jeg skal fikse i fremtiden. Sånn. Og så neste er da selvfølgelig Hva er vitenskap, så da får du de dokumentene. Når vi går til neste aktivitet, så har jeg gjort det sånn at de får både de får både den teksten som du valgte ut, og da en sånn flerskriving, hvor de kan skrive da om svaret på disse spørsmålene. Nå er det veldig lite her, men jeg kan ta og logge inn en student, så vi får se hvordan det ser ut stort. Her er Lisa. Så da ser du at de har teksten som du valgte ut her, og så kan de nok en gang samskrive i gruppene her. I dette tilfellet så får alle, har du bare 8 grupper, og på neste skjerm så ser du da alle de 8 gruppene, hvis de alle har skrevet noe. Her er det selvfølgelig bare 1 gruppe som har skrevet noe. Neste oppgave, så ba vi dem om å lese enten Leroux eller Cummins. Det jeg la til, det er, du kan velge hva du synes om det er, men først så la jeg til en artikkel her, så du kan klikke her for å laste ned den Cummins-oppgaven, for eksempel. Ja, det er litt dumt med JSTOR-greier, da må de faktisk gå tilbake. Men ja, du får se
om du har en bedre lenke eller om du vil ha det der i det hele tatt. Så la jeg inn to forskjellige padder, så da har vi altså en som er gruppepad og en som er individuell. Så ideen var at de kunne bruke den mens de leste individuelt, og så kunne de da bruke den når de skulle skrive sammen. Om du synes det er en god idé eller ikke, det er opp til deg. Det er lett å endre på. Det er da bare de gruppepadene som blir sendt videre. Da får vi først lår også. Og der var det ingen, for jeg gadde ikke å skrive noe her. Og så får vi comments. Og der kommer den gruppepadden bare da. Og det var egentlig hele grafen. Så som du ser så har jeg forenklet litt grann i forhold til hva du hadde lagt opp til. For jeg tror allerede det er ganske mye å holde rede på her for deg i forhold til å switche mellom disse to, switche mellom dashboard, gå til neste aktivitet og så videre. Så dette er mitt forslag, så kan du se hva du synes om det, så kan vi eventuelt også gjøre det mer komplisert for neste uke for eksempel.